Ja, godt folk, kjære venner, det en stor glede for meg på vegne av Aftenposten og Arendalsuka, og nok en gang kun ønske velkommen til dette signaturarrangementet som vi har hvert eneste Arendalsuke, nemlig ungdomspartilederdebatten. Dette er uten forklenelse for alle de 41 andre arrangementene jeg er med å arrangere, det aller viktigste arrangementet vi har. Og det er fordi... Og det er fordi at ungdomspartilederne representerer demokratiets framtid. Det er framtidens partiledere, statsråder, stortingsrepresentanter. Det er de som skal forvalte den uendelig viktige arven det, og ta vare på demokratiet. Og det gjør dere på en fantastisk god måte. Og så er det veldig hyggelig å ha Aftenposten som partner. Aftenposten er selvfølgelig et stort mediekonsern som bryr seg om mangfold og ytringsfrihet, og det at de er med oss her i Arendalsuka og arrangerer et av de aller viktigste debattene, om ikke den viktigste, som jeg sa, er rett og slett fordi at Aftenposten synes dette er viktig. Og jeg må si at når vi ser hva det Aftenposten legger i dette, og hva vi legger i dette, så skjønner dere at dette er et arrangement som kjente blir strålende. Og det er fantastisk å kunne invitere Anders Weberg og Solveig Ruud til å overta podiet. Vær så god! Tusen takk. Velkommen til dette her i kveld. Jeg trenger kanskje ikke å gjenta hvor viktig dette her er, for dette her har jeg ikke noe skjønt. Men jeg skal ta gjennom hva vi skal gå gjennom. Vi har valgt å gå gjennom en skoledebatt der alle er med. Vi skal ha noen dueller. Da skal vi snakke litt om hva vi skal gjøre med oljen vår, hvor mange flyktninger vi skal ta imot, og hva forholdet vårt til Europa skal være i fremtiden. Men før da så mangler vi noen på rekka her. Så det er på tide å ønske deg velkommen. Først, Tobias Drevland Lund fra Rød Ungdom. Deretter er det Andreas Skjalg Underland fra Sosialistisk Ungdom. Ola Einan, Grønn Ungdom. Så er det Ada Arnstad fra Senterungdommen. Ina Libak fra AUF. Deretter er det Sandra Bruflott fra Unge Høyre. Bjørn Kristian Svensrud fra FPU. Martine Tønnesen fra Kristelig Folkepartis Ungdom. Og til slutt, Sondre Hansmark fra Unge Venstre. Som Anders har sagt, så skal vi snakke blant annet om skole i dag, men aller først, det har skjedd ting i norsk politikk. Fremskrittspartiets Per Sandberg har forlatt regjeringen, og da er det naturlig å stille et spørsmål til lederen i Fremskrittspartiets Ungdom. Var det riktig av Per Sandberg å trekke seg fra verv i både regjeringen og partiet i dag? Utifra den gitte situasjonen som Per og regjeringen har kommet opp i, så mener jeg at det var et klokt valg av Per Sandberg å trekke seg. Men jeg må innrømme at det føles jo litt også som et tomrom. Per har vært en del av partiet vårt i 20 år. Han har vært en viktig del av Fremskrittsbevegelsen, også i det regjeringsprosjektet som vi nå er en del av. Så det er vemodig, men utifra den gitte situasjonen man står i, og de sikkerhetsbruddene som man har innrømt at han har gjort, så mener jeg at det var et klokt valg av. Hva er din forklaring på at det er Fremskrittspartiets politikere i regjeringsapparatet som i størst grad har hatt en litt lemfeldig bruk av mobiltelefoner i Iran, Russland, Kina? Nei, altså jeg er ikke enig i det premisset. Foreløpig så kan vi ikke si det med sikkerhet at det er Fremskrittspartiet sine statsråder, sånn som du da antyder. Jeg tror nok at det er en litt sånn, og jeg tror ikke man skal skylde på det, fordi dette er veldig alvorlig, men jeg tror det er en litt sånn norsk naivitet, at man, jeg har også en jobbtelefon som jeg tar med meg overalt, og jeg var i Danmark, jeg har vært i Hellas, ikke i Iran, men jeg tror man ikke tenker så veldig mye på da, i en statsrådssituasjon, at man går rundt med telefonen sin, som også er jobbtelefonen sin, som du bruker til andre ting også. Det er ikke en unnskyldning, men det er en forklaring. Jeg tror ikke at noen med vilje har gått rundt i Kina eller Russland og sagt at her er mobilen min.
Så jeg tror ikke at det noen enkel forklaring på det. Jeg tror det handler om at man ikke har tenkt så nøye gjennom som man kanskje burde ha gjort. Og det tror jeg vi alle kan lære av. Og jeg helt sikker på at statsminister Erna Solberg og min partileder Siv Jensen og Trine Skei Grande kommer til å ta dette nøye opp I regjeringen. Fordi tross alt så har vi en regjering som veldig opptatt av sikkerhet I Norge. Og vi regner med at både de og andre politikere kommer til å snakke om dette I partilederdebatten her I morgen. Vi har I hvert fall snakket veldig mye om det siste, og det var for at vi måtte bare få det ut av verden, få det ut av systemet. Nå vi ferdig med det. Nå skal vi over til det vi skal debattere nå først, altså skolepolitikk. Men aller først så måtte vi sjekke liksom, om denne gjengen vet hva de snakker om da, egentlig. Så for et par måneder siden så inviterte vi dem inn til redaksjonen vår, og så arrangerte vi en litt uhøytidelig, men likevel viktig quiz. Vær så her. Som dere ser så var det Jeg regner med at dere klapper for Kristelig Folkepartis ungdom som kom nederst på lista og tapte. Men Kristelig Folkeparti har vunnet den saken som nå vil prege mange klasserom fremover. Dere har fått gjennomslag for en bemanningsnorm I skolen. Det riktig å bruke 2 milliarder på å få flere lærere? Det viktigste I skolen nå? Jeg skikkelig fornøyd med at KrF har fått det gjennomslag som de har, og at når barne- og ungdomsskoleelever starter på skolen denne uken, så det flere lærere som kan bidra til å gi dem en trygg og god oppfølging I klasserommet. Og dette på en måte, det noe lærerne har bedt om, og da hører vi på dem, og vi gir dem det de ber om, og det veldig, veldig fornøyd med. Her var det mange hender I været. Vi kan jo gå til AUF, som også har støttet en bemanningsnorm og villig til å bruke I hvert fall nesten like mye penger på en norm. Det riktig pengebruk I dag? Ja, det mener jeg veldig riktig pengebruk, og vi mener jo at man egentlig burde gjøre enda mer, fordi en ting at man må ha en bemanningsnorm. Det veldig riktig, fordi det å ha flere lærere I klasserommet, det jo det som gjør at du får den oppfølgingen du trenger, enten du trenger større utfordringer eller om du sliter I et fag. Men det som problemet nå at man styrer mot en veldig stor lærermangel, og da det en ting som vi reagerer veldig på, og det jo at man har innført et sånt firerkrav, som gjør at venner av meg som har lyst til å bli lærere I for eksempel historie, de får ikke mulighet til det, fordi de har under 4 I matte. Det mener vi en veldig dårlig idé, særlig når de samme folka som ikke får mulighet til å bli historielærer, de underviser ungene, men de underviser de ufaglærte I stedet, fordi lærermangelen så stor. Så man må også sørge for at de som drømmer om å bli lærer, skal få lov til å bli lærer. Man må slutte med avskilting av gode lærere som har vært I skolen I alle år, og så må man gi penger til flere lærere, sånn at man får den beste skolen, for det trenger alle norske elever, å bli sett hver eneste dag og bli den beste versjonen av seg selv. Ja, unge Høyre, dere har jo I regjeringsposisjon akseptert denne normen. Blir det flere ufaglærte I skolen nå?
Ja, altså jeg synes ikke at vi burde ha denne lærernormen. Jeg uenig I at man ga KrF den seieren. Og det fordi jeg mener at man begynner I helt feil ende. Nå har vi lærermangel I norsk skole. Vi utdanner riktig nok rekordmange, og det mange flere som vil bli lærer, og det kjempebra. Og det mener jeg blant annet fordi vi har hevet statusen. Men så har man også sagt at det viktigere med hvor mange mennesker som I klasserommet, enn at de faktisk kan det de skal undervise. Vi ville aldri godtatt at det gjaldt sykepleiere. Vi ville aldri godtatt at bussjåføren ikke har førekort. Men vi godtar altså at lærere ikke kan det de skal undervise, og at det viktigste hvor mange som I klasserommet. Og det synes jeg helt absurd. Fordi lærerne har den viktigste jobben I hele verden. Nemlig å utdanne våre barn og ungdommer I det norske samfunnet. Men da må de faktisk kunne det de skal. Det god skolepolitikk. Dette symbolpolitikk som dessverre ikke gjør at vi får en bedre skole. Dette... Selv om det var Kristelig Folkeparti som fikk denne seieren, så jo saken først og fremst kjempet frem gjennom blant annet av Sosialistisk Venstreparti. Og dere I SU, synes dere at dette en fornuftig pengebruk, eller det absurd? Jeg synes dette en stor seier for norske elever først og fremst, og har lyst til å starte med å snakke litt om hvorfor det vi gjør dette. Vår generasjon den generasjon som drikker mindre enn foreldrene våre, vi trener mer, vi får bedre karakterer, vi den flinkeste generasjonen noensinne, men vi straffes mer enn før. For hvilken skole det høyresiden prioriterer når vi ikke får gjennomslag I Stortinget? Jo, det om fraværsgrense som handler om å gi opp elever, det å ikke ha lærlingplasser til de som går på yrkesfag, så de ikke får fullført utdanningen sin, og en dårlig dag på eksamen kan knuse fremtidsstrømmen din. Det vi ønsker å prioritere nettopp å bruke de store pengene på å se elevene I skolen. Og hele skoleløpet, for nå har vi fått innført dette på grunnskolen, men vi ønsker å ta det enda lenger på videregående skole, I yrkesfag. En gruppe som har blitt neglisjert alt for lenge, vil vi ha et tak på 12 elever per lærer på yrkesfaglinjene, og 24 elever per lærer på videregående. For vi har alle kjent den følelsen av å stå med hånden I været og ikke få hjelp. Og da stopper progresjonen I norsk skole opp, Og nettopp derfor må vi bruke de store pengene på lærere og ikke på regjeringens politikk. Men et oppfølgingsspørsmål. De 2800 lærerårsverkene som nå kommer, vil de komme til de elevene som trenger det mest? Ja, det vil de. Nettopp fordi at skolehverdagen... Jo, fordi skolehverdagen så ulik, og det så mange problemer som oppstår og utfordringer hver eneste dag, og da det læreren I klasserommet som nærmest å ta tak I de problemene. Vi har mange utfordringer I norsk skole, både når det kommer til psykisk helse, der vi har alt for dårlige tjenester I dag. I mange fylker så må elever vente I 2 måneder for å få hjelp av en helsesøster. Da holder det ikke å bevilge litt mer penger, da må vi også øremerke disse pengene, så vi også får løst de utfordringene. Men de går vel ikke til helsesøstre? Nei, disse går til lærere, men vi må gjøre mer I norsk skole. Vi sitter på tall som viser at landets 10 største kommuner får over halvparten av de nye årsverkene. Det derfor dere I Senterungdommen imot denne normen? Vi imot av mange grunner. En med sentraliseringsdimensjonen, at vi har en regjering som sultefôrer kommuner som ikke storbyer, som har under et visst befolkningstall. I tillegg så faktum er det at når unge høyre snakker om alle de her dyktige lærere vi får som får stilt krav til seg, ja, de får stilt krav til seg, men det at de fikk 4 I matte på videregående, Det ikke relevant når de står I klasserommet. Det ikke relevant etter endt utdanning. Vi kommer til å trenge mange lærere som kan andre ting enn den samme kunnskapen som vi har I lomma våre hver dag når vi går rundt med en kalkulator. Vi trenger lærere som kan ta tak I det faktum at 20% av norske barn og unge sliter psykisk så mye at det forstyrrer hverdagen deres. Vi må ha lærere som kan ta tak I mobbinga som skjer rundt omkring. Og en historielærer skal lære bort historie. En kroppsøvingslærer skal lære bort kroppsøving og ikke mattekarakteren på videregående som skal telle for det. Vi trenger flere lærere. Vi trenger en ny politikk som fjerner oss fra denne lærerkrisen vi rett på vei inn I. Og da bør vi ha et regjeringsskifte. Både dere I Senterungdommen og Grønn Ungdom har ønsket økt lærertetthet, men altså ingen norm. Og hva begrunnelsen for at Grønn Ungdom vil ha økt lærertetthet, men ingen norm? Det to hovedproblemer I skolen I dag, og det det grunnleggende problemet at den ikke tilpasset det enkelte individ. Og da kan det løses på 2 måter. Begge fører til samme resultatet, nemlig at læreren får mer tid til hver enkelt elev til å gi en tilpasset og variert undervisning. Da kan man, en som veldig bra, innføre en lærernorm og gi flere elever, flere lærere, sånn at det blir flere
mer tid per elev på hver lærer. Men det er veldig bra at KrFU fikk gjennom det her, eller KrF da, fikk gjennom det her I regjeringen. Og det støtter De Grønne helhjertet. Men er det noe som helt sikkert, så er det at det var nødvendig å få gjennom det når man sitter I regjering med FRP og Høyre, som stadig legger mer og mer byråkrati og krav om testing og pugging på lærerne. Det reduserer tiden den enkelte lærer har. Så det veldig bra med lærernorm. Nå må vi bare kutte byråkratiet og kravet til læreren. Unge Venstre, dere sitter I regjeringen og medansvarlig for denne normen. Synes du det riktig pengebruk? Altså, jeg stolt av den skolepolitikken som vi gjennomfører I regjering. Vi har gjennomført en enorm satsing på etter- og videreutdanning av lærere. Og så har vi vært helt ærlige på at dette ikke var drømmegjennomslaget for Venstre. Men jeg synes det feil at antallet lærere I hvert klasserom skal styres fra Stortinget. Og jeg synes dette nok et bevis på politikken fra KrF og Venstresiden om at de ønsker å detaljregulere alt som foregår I norske klasserom. For den viktigste grunnen til at vi gjennomfører den store satsingen på lærernes kompetanse nå, det for å skubbe mer makt nedover til lærerne og til elevene. Sånn at lærerne kan få lov til å ha mer frihet I klasserommet, velge de undervisningsmetodene som de synes passer best. Rød Ungdom vil jo forby lekser I norsk skole, de vil innføre heldagsskole. Det altså vedtak på vedtak som vil begrense friheten til norske elever og norske lærere. Jeg mener vi må gå helt andre retningen, styrke kompetansen til lærerne, pushe mer makt nedover, sånn at man kan finne gode lokale løsninger som skaper verdens beste skole. KrFU, det har kommet en del innvendinger nå mot denne normen. Det ikke det gir et visst antall lærere. Det gjelder kanskje, hjelper kanskje ikke de som trenger det mest. Det går til de største kommunene I landet. Det en god sak for KrF? Det jo, lærernormen I seg selv jo for elevene, og det for at elevene skal ha god tilgang på lærerne. Den normen den innført rett og slett for at det skal være lik tilgang for elevene, uavhengig av hvor I landet du så skal du ha lik tilgang til læreren. Og derfor så, ja, det noen av de større kommunene som får mest ut av denne normen, men det jo fordi de har vært lengst unna å oppfylle den fra før av. Og det ikke, altså når du kommer som lærer inn I et klasserom, så kan du ha så mange mastergrader som du bare vil ha, men du har likevel 30 elever, eller nå bare 15 da, som du skal følge opp. Og jeg mener at det ekstremt viktig at vi lytter til lærerne, og dette en sak som lærerne har sagt at veldig viktig for dem. Og da jeg kjempestolt over at KrF har fått dette gjennom, at det blir flere lærere I skolen, og at elevene har bedre tilgang på læreren, som det aller, aller viktigste vi har I den norske skolen. Rød Ungdom, dere vil også ha en norm. En norm nødvendig for at kommunepolitikerne ikke skal bruke pengene på asfalt, som noen sier, eller andre ting? Viktig. Ja, en ting at vi burde, jeg mener jo vi burde si at hver enkelt elev de skal ha en lærer til å se elevene I klasserommet, og det derfor en norm nødvendig. Og så tegnes det opp et bilde her at det en motsetning mellom å ha gode lærere og flere av de. Men jeg vil ha mange gode lærere her, så derfor jeg for en norm, og så jeg også for at vi skal sette krav til lærere. Men jeg tror vi må også se litt på hvordan lærerutdanningen lagt opp. For I dag det veldig høye krav, det har blitt satt 4 krav for eksempel I matte og så videre, til å komme inn på lærerutdanningen. Jeg tror det viktigste at man en god lærer når man kommer ut av lærerutdanningen. Sånn det ikke I dag. Man legger altså opp til at man skal være god I matte for å bli en norsklærer. Jeg synes det feil. Det litt som å være god I ishockey for å bli fotballspiller. Det krever vi ikke, og det helt høl I huvudet. Og den avskiltningen av lærere som foregår nå, jo, det kommer til å sørge for at vi får færre gode lærere I fremtiden, og jeg synes det ganske urovekkende. Og så tror jeg vi må se på oppgavene lærerne utfører. Jo, fordi hvordan det lærerhverdagen for en lærer nå, kontra hvordan det var for bare noen få år siden. De møter en økende grad av byråkratisering. De sitter dynget ned I papirarbeid I stedet for å være lærere ute I klasserommet. Og det bekymrer meg. Det håper jeg også flere partier kan gjøre noe med for å avbyråkratisere hele lærervesenet, for det har blitt neddynket I de siste årene. Svensrud, du representerer jo regjeringen her sammen med noen andre. Det ikke sånn at når en og samme regjering både øker kravene til lærere som skal undervise I fag, forlenger lærerutdannelsen, setter høyere krav til matte, skal videreutdanne mange og innfører en lærernorm, at det på en måte ikke går ihop, at resultatet kan bli flere ufaglærte, for eksempel? Jeg tror det et veldig viktig poeng her å se på de som søkte seg til lærerskolen nå. Eller nå det ikke bare lærerskole heller, nå det jo visse, noen som har blitt universiteter og for så vidt. Men det jo en rekordhøy andel mennesker som nå søker seg til lærerutdanningen. Og det jo, tror jeg, noe av grunnen til det, tror jeg fordi at man greid å gjøre læreryrket litt mer attraktivt. For det jo det dette handler om, hvis vi vil ha flere lærere, så vi helt avhengig av at det et yrke som blir attraktivt for norske borgere og norske studenter.
Og da det sånn at noe av de største utfordringene med norsk skole I dag, det at vi står her og tror at vi kan skole. Enten det lekser I skole, enten det heldagsskole, hva søren det for noe. Vi står her som politikere og tenker, dette kan vi. Men sannheten at det tror ikke jeg noe på. Jeg tror ikke at det vi som kan norsk skole aller best. Og hvis man tenker, jeg utdannet jurist fra Universitetet I Oslo. Det ingen som forteller meg hvordan jeg skal lese loven. Det ingen som forteller en lege hvilke medisiner han skal dele ut til pasientene sine. Men gudene skal vite at du har et helt samfunn som forteller deg hvordan du skal gjøre jobben din som lærer. Og det noe av grunnen til det for at vi alle har gått på skolen og tror vi kan skolen best. Men jeg skal aldri stå her og fortelle noen hva som god undervisning. Jeg skal ikke si om leksefri skole det riktige, fordi det ikke vår oppgave å mene noe om. Vi kommer tilbake til leksefri skole. Men poenget at det en detaljstyring av norsk skole som foregår I dette panelet, og det jeg sterkt imot. Og vi vet at dere ikke eksperter på norsk skole, så at dere ikke kan alt, det har vi testet og dokumentert. Men Sandra Bruflot, det ikke sånn at regjeringen nå har ganske mange ambisjoner som kanskje kolliderer når det gjelder med denne normen? Ja, altså jeg tror noe av det viktigste vi gjorde var faktisk å stille litt høyere krav for å komme inn på lærerutdanningen og for å lage en master, fordi det gjør at lønna går opp. Det nesten 2000 flere nå som søker lærerutdanning. En av 10 som går høyere utdannelse har lyst til å jobbe som lærer. Det kjempebra. Men jeg må si at jeg blir nesten litt personlig fornærmet. Fordi før jeg liksom ramlet inn og ble unge høyreleder, så gikk jeg på lærerhøyskolen. Men det da ingen her som mener helt alvorlig at jeg bare kan droppe ut av lærerhøyskolen og bli lærer likevel. Jeg må si at jeg synes det litt dårlig gjort nesten å mene det om norske lærere som skal ha den viktigste jobben I verden. Og så det helt riktig, det ingen her som vil at en elev skal sitte med hånda oppe I time etter time og ikke få hjelp. Men det hjelper ikke å få hjelp fort hvis ikke læreren vet hva de snakker om. Du lærer så har du den viktigste jobben I verden, men da må vi faktisk gi dem den respekten de fortjener. Det betyr høyere lønn, høyere krav, og det betyr faktisk at det viktigere hva du kan enn hvor mange som I et klasserom. Et siste spørsmål I denne runden, bare for å ta et kort replikk fra AUF på dette firerkravet. Støttet dere det? Nei, det gjorde vi ikke, og jeg må få svare på noen av de andre tingene som har kommet her også. Fordi dette kommer også fra partier som ønsker å detaljregulere. De vil detaljregulere hvordan man gjennomfører skolegudstjenester, hvordan man har prøver, hvordan man målinger. Alle de tingene greie for dere å detaljregulere. Men når man kommer til flere lærere, der sier man stopp. Og det fordi dere politisk uenige I det. Og hvis man sier at man skal lytte til lærerne, ja, vi har lyttet til lærerne. Vi har også lyttet til elevene. Hva det de sier? Det ikke nok tid. Svarer du på spørsmålet? Og en hvilken som helst lærer, god lærer, blir Vi har veldig mye vi må komme oss gjennom. Så dette her første bolken om skolen, om vi har gått gjennom lærernormen. Alle har hatt veldig mye på hjertet, og det veldig, veldig bra. Lovet godt for resten. Nå vil jeg at jeg skal vinne frem det her ja-nei-skiltrikas. For at ting skal bli veldig klart og tydelig, hvem mener hva, så har vi noen ganske enkle ja-nei-spørsmål. Eller kanskje ikke så enkle, men for så. For det første, for å oppsummere det vi har gått gjennom nå, det riktig å bruke store beløp på å øke lærertettighet? Altså færre elever per lærer. Altså, øke lærertettigheten? Øke lærertettigheten. Bruke store beløp på å øke lærertettigheten. Bør, alle fikk med seg sånn noen om det, ja. Bør skolen bli leksefri? Nesten? Det var et nei fra grønn... Det et gjen, ja. Som et slags... Gjen, ja. Kanskje. Ja. Bør det innføres et gratis skolemåltid? Bør skolefritidsordningen gradvis bli gratis? Det blir veldig ja-partiet plutselig. Det litt flere ja-er her enn moderpartiene ville sagt, men det får vi bare overse nå. Ja, vi får ta det ved en senere anledning. Til slutt, alt dette her, leksefri skole, skolemåltid og skoletidfritidsordningen, bør da integreres I en heldagsskole. Der var det mye nei. Ja. Her ser vi noe interessant, fordi... Dere pleier å være ganske enige, dere som nå sitter helt bortest her. Vi får være litt forsiktige med å kalle det venstre siden, siden Grønn Ungdom sitter der. Ja. Men
Dere ikke enige på den siden om innføring av heldagsskole. Hvorfor vil ikke grønn ungdom som pleier å være enige med SU for eksempel I veldig mye? Du mener kanskje meg, ikke sant? Du sa grønn ungdom, du mente rød ungdom, eller? Nei, jeg mente... Åja, ikke med treg. Jeg vet at du også mener det, men jeg spurte grønn ungdom først. Det ganske enkelt, Tobias, det bare ett grønt parti I Norge, og det det grønne. Ungdomspartiet det grønne ungdom. Men heldagsskolen, det noe av det som skiller oss fra den trauste venstresiden? For den trauste venstresiden har en sånn klamt fellesskap der alle skal med på samme institusjon hele dagen. Vi I De Grønne, vi anerkjenner at individet har mulighet til å lære gjennom leik, gjennom fritid. Vi lærer faktisk på andre måter enn kun gjennom de sosialdemokratiske firkantene av fireformene som alt trøkkes gjennom. For det en ting som problemet med skolen, så det at den lite mangfoldig, den lite basert på lyst og leik. Og det... får man jo, ikke minst med fritid, mer redusert arbeidstid, mer fritid, ser vi gjerne etter skolen, men også I skolen, så ser vi klart nei til å utvide skolen. Skolen skal være bra nok når den så skal man ha mulighet til leik og fritid etter skolen. Der grønn, og der jo da faktisk grønn og rød ungdom helt enige. Ja, jeg beklager at jeg tjuvstartet. Nei, jeg helt enig med det Ola sier, nemlig fordi vi har hørt det før da, men en god film, den blir ikke, eller en dårlig film, den blir ikke bedre av den varer en time lenger. Og det kanskje litt flåset å si, men vi trenger en helt annen retning I skolepolitikken. Vi trenger verken heldagsskolen til SV Arbeiderpartiet, men vi trenger ikke teste mål- og puggeskolen til de mørkeblå. Og jeg ønsker en skole der elever også har rett til fritid. Fritid en menneskerett, og når vi allerede, vår generasjon, bruker 3000 timer mer på skolearbeid enn det våre foreldre gjorde, så synes jeg vi gjør mer. Og når vi røyker mindre, vi drikker mindre, vi generelt mer pliktoppfyllende, så må vi også få den etterlengta fritida som vi trenger. Og så må vi fylle skolen da, med mer praksis enn det I dag. I dag det veldig teoretisert. Jeg tror også barn lærer, og barn og ungdom lærer på andre måter, for eksempel gjennom å ha flere valgfag, slik at man kan velge utforming av skolehverdagen sin I mye større grad selv enn det man gjør I dag. Og så lærer man også på andre arenaer enn skolen. Man lærer på fotballbanen, man lærer ved å spille teater, man lærer ved å drive med fritidsaktiviteter. Ja. Og jeg tror det viktig å la ungdom også få lov til å ha fritid ved siden av skolen. Ja, sosialistisk ungdom, dere vil ikke la barna få ha noen fritid. Jeg synes barn fortjener en fritid, og derfor løser heldagsskolen mange av de utfordringene barn faktisk har I dag. For når du kommer hjem etter en lang skoledag I dag, som ofte så går de aller fleste elever på SFO eller AKS etter skolen, og så kommer de hjem senere når foreldrene kommer hjem fra jobb. Og hva må du gjøre da etter den lange skoledagen? Jo, da legger du fra deg sekken, men du kan ikke legge fra deg skolen, for du må ta opp de tunge skolebøkene og begynne på leksene dine. Jeg mener øvingsarbeid det viktig. Det så viktig at det hører hjemme I skolen. Nettopp derfor må vi ha leksarbeidet inn I skolen, slik at du kan få en god lærer til å følge det opp. Og så det mer vi ønsker inn I denne heldagsskolen, det da at du får et du får mat hver dag, så du får et godt måltid, og du får tatt deg en pause I skoledagen, som kan være ganske lang og krevende. Og så vil vi ha inn fysisk aktivitet også. I dag så sitter du I ro I alt for mange timer på skolen. Hvis vi sier skoledagen, skal bli et par timer lengre, da får vi inn både leksarbeidet, vi får gitt dem mat, og vi får gitt fysisk arbeid, og da får ungene fritid når de kommer hjem, I stedet for I dag, der de må sitte og gjøre lekser med middagsbordet. Dere I AUF, dere går her lengre enn moderpartiet deres, for dere sier I programmet at dere vil, mener at heldagsskolen fremtidsskolen. Så tydelig ikke partiet ditt. Nei, og jeg var litt sånn nølende, jeg skulle holde det selv også, fordi vi for en heldagsskole, men det hvis det fungerer. Og vi mener at det man må se på, det jo, jo, men man må teste ting før man gjennomfører det, og hvis en heldagsskole kan løse det som sosialistisk ungdom også snakker om, at man kan oppleve hverdagen som mindre stressende, så mener jeg at man må se på det. Hvis man kan putte de fritidsaktivitetene man har inn på skolen, et skolemåltid som gjør at man kan samles en gang om dagen og faktisk møtes til et ordentlig måltid, så kan det hende det, at det verdt det. Hvis man du sa at dere går inn for det hvis det fungerer. Mm. Kan det være at Arbeiderpartiet ikke så tydelig på dette fordi at ikke de sikre på at de har penger til gratis skolemåltid, gratis SFO og gratis leksehjelp?
Ja, og jeg tenker at det viktigste man må begynne med nå, og det faktisk et gratis skolemåltid. Og det handler om at hvis man kan samles en gang i løpet av dagen, uansett hva slags bakgrunn man har, så spiser man den samme maten, og man sitter sammen, så får man tid til å prate, og man får ro. Og hvis det en ting som eleven i Norge sier, så det at de veldig stressa. Man veldig stressa som ung i dag. Det 63% av norske elever som sier at de synes at livet et slit. Det tall som vi nødt til å ta på alvor, og da man jobber med det skolemiljøet, og få til en skolehverdag, hvor man ikke bare har stress og press, hvor man også har tid til å utfolde seg, hvor man blir kjent med kameratene sine, hvor man spiser god mat, og har det bra på skolen. Hvis vi skal bli ferdig med rødgrønt side først, vi kan jo lage en sånn indeling her, så vil også Senterungdommen ha skolemåltid, men det skal ikke være gratis, men dere vil ikke ha heldagsskole. Nei, vi vil ikke ha en heldagsskole. Jeg mener at apropos det med at man skal trives på skolen, så det sånn at noen kommer til å trives veldig godt med en lengre skolehverdag, noen kommer ikke til å gjøre det. Noen trives med leksa, og noen gjør ikke det. Det som viktig for oss i Senterungdommen, det at du gir læreren tillit i denne situasjonen, i de her situasjonene, at læreren kan bedømme hvordan man skal gjøre med leksa, at læreren kan bedømme hvordan man skal ha en mer praktisk hverdag, og der opplever vi at vi skiller oss fra noen av våre venner på lengre til venstre for oss, fordi vi mener at det veldig viktig at læreren får tilbake tilliten, læreren den som kjenner skolen best, og apropos det med å komme med detaljregulering i forrige balk, bare kort på det, vi mangler 38 000 lærere i 2025, da kunne ha ordnet det hvis dere ikke hadde avskiltet 38 000 nå i forrige omgang. Så det må bare, det en detaljstyring som jeg synes høyresiden kan ta til. Debatten var vi ferdig med. FPU, hva deres viktigste argument mot heldagsskolen? Vårt viktigste argument at vi imot at elever skal institusjonaliseres. For det det som skjer. Vi mener at det en egenverdi at man kommer hjem av muligheten til å ha fritid og være sammen med vennene sine. Altså, jeg tror nok at alle, de fleste i denne salen, også vi som står i panelet, husker veldig godt på en måte når vi kom hjem fra SFO, kom hjem til hjemmet, satt seg litt ned på TV, så på Home and Away, jeg gjorde i hvert fall det. Og tro det eller ei, men for meg så hadde det en egenverdi. Litt grann alentid der hjemme med Home and Away på TV-en. Litt flåste sagt, men man skal faktisk ikke undervurdere den egenverdien det faktisk har. Så derfor er vi imot en heldagsskole. Og så mener jeg også at det er noe grunnleggende galt i å gjemme seg bak i at bare alt puttes inn i skolen så løser alt seg. Ikke sant? Elevene skal ha mindre press, det skal være lettere å gå på skolen. Bare du putter ting inn i skolen så kommer alt å løse seg. Det har ikke jeg noe tro på. Og så det et viktig moment til. Og det at Norge et av de landene i verden som bruker mest penger på skole. Allerede. Vi et av de landene som bruker aller mest penger på skole. Og hvis ikke vi fornøyd nå, da må vi kanskje spørre oss selv, bruker vi de pengene riktig? Og når det kommer til hele skolen, så det betraktelig mye dyrere enn dagens skoleordning. Dere, unge Høyre, dere heller ikke for heldagsskolen, men hvis man skal tro din kollega i FPU, så blir man også institusjonalisert hvis man lenger på skolen. Men dere vil jo ha lengre skoledag, men dere vil bare ha timer. Og ikke SFO, ikke mat, og så videre. Nei, altså det viktigste for meg, altså jeg synes egentlig at hvis barn på skolen fra 9 til 2, eller 9 til 3, så det nok. Jeg synes at etter det så skal man få gå hjem, og så skal man få, jeg så på MacGyver, ja da. Ja. Så skal man få se på MacGyver, eller dra på fotballtrening, eller hva som helst. Og det altså alle ikke på SFO. Nei. Alle gjør ikke lekser til midt på natta, og alle liker ikke å være på SFO, alle gjør ikke disse tingene. Og når Ina til og med sier at vi skal få idretten inn i SFO, altså, norsk skole bra, eller inn i en heldagsskole. Norsk skole bra, altså. Den kjempebra. Men norsk frivillig idrett, den skal få lov til å være utenfor skolen. Jeg mener at vi skal ha respekt for elevenes fritid, men da må de faktisk ha fritid. Da ikke fritid å gjøre lekser på SFO. Da det få lov til å gå hjem før det har blitt mørkt ute. Et spørsmål til Unge Venstre. Trine Scheier-Grande drev høytenkning og begynte å nærme seg et standpunkt for noen år siden om at hun var for heldagsskole og med gratis SFO og så videre, men det har Venstre forlatt. Det forlatt, og det handler om at det må være lov å ha et liv utenom skole, sånn som Sandra er inne på. Vi har en venstreside som ikke bare ønsker å regulere alle aspekter ved skolehverdagen, men også hverdagen til barna, som ønsker å holde dem på skole helt til foreldrene kommer hjem. Og SU ønsker jo 6 timers arbeidsdag for foreldrene, mens barna skal være på skole i 8 timer. Det synes jeg litt komisk. Og norsk skole er jo blitt sånn at alle skal gjøre det samme til enhver tid. Alle skal lære det samme til enhver tid. Men jeg mener vi må begynne å forstå at alle elever forskjellige, og lærer på ulike måter og trenger forskjellige ting. For mitt mål med norsk skolepolitikk, er ikke at alle skal være like, men det at alle skal ha like muligheter. Derfor ønsker jeg for eksempel å gi gratis SFO til de barna som trenger det aller mest.
Jeg har jobbet på SFO i 3 år av livet mitt, og noe av det tristeste jeg så da jeg jobbet der, det var de barna som ikke hadde råd til å gå på SFO, men som måtte gå hjem da skolen sluttet. Det er et stort problem vi er nødt til å gjøre noe med. Og jeg synes at heldagsskole løser ingen av de store utfordringene som vi ser i norsk skole i dag. Som for eksempel at det for mange som faller utenfor. Som at det for få som kan lese, skrive og regne. Jeg mener vi må bruke ressursene der de kommer aller mest til nytte. Og da handler det om å satse på de som trenger det mest og prioritere læreren for å skape verdens beste skole. Da har vi eneste som ikke har fått lov å si noe så langt om heldagsskolen er Kristelig Folkepartis ungdom. Løser ikke heldagsskolen noen problemer? Løser den ikke en gang problemet med at flere innvandrerbarn for eksempel får en automatisk lengre dag på skolen der det snakkes norsk? Jeg mener at livet det skal bestå av mer enn bare skole, og at barna skal få lov til å leke andre steder enn bare i skolegården. De skal få leke i gata, de skal få være med på fotballtrening, og ikke minst skal de få lov til å tilbringe tid med familien sin. Og ja, heldagsskole det vil kanskje løse problemene for noen, men det er å dra alle under en kam og si at alle sammen må være lenger på skolen, og det mener jeg feil. Jeg mener at vi må bruke pengene på å gjøre skolen bedre, ikke lengre. Så at man har valgfrihet, man kan gå hjem fra skolen, og den opplæringen man får på skolen, den er god sånn som den er. Dere i Rød Ungdom, som altså ikke vil ha heldagsskole, men leksefri skole. Hvordan skal en skoledag som er like lang som i dag, uten lekser, hvordan skal den hindre at elevene lærer mindre? Det henger litt sammen med det vi diskuterte i stad. Vi skal nemlig ha flere lærere, flere gode lærere som ser hver enkelt elev på skolen. Og dermed så tror jeg også vi kan klare å ha en leksefri skole uten at skoledagen blir lenger. Slik at vi sikrer at Bjørn Kristian kan dra hjem og se på Home and Away. Slik at vi sikrer at barn fortsatt kan ha fritid ved siden av skolehverdagen. Og det mener jeg er viktig i seg selv. Men det er veldig viktig at vi også blir kvitt leksene. For er det en ting vi vet, så er det nemlig at lekser de reproduserer klasseforskjeller. Og det er bevist gjennom at de som har høyt utdannet foreldre, ja, de får i snitt én karakter høyere enn resten av oss. Og det er ikke foreldrene dines innsats som skal avgjøre hvordan du gjør det på skolen. Det er din egen innsats, og da må vi legge til rette for en arena og en skole som gjør at nettopp det er det da, som teller, og ikke foreldrene dines utdanning. Vi kan ikke ha et system som straffer barn av professorer, som belønner barn av professorer, men som straffer barn av de som har foreldre som jobber skift på fabrikk eller butikk. Det er feil, men jeg ønsker en skole som er like langt som i dag, fylles med gratis skolemåltid, fylles med mange gode ting, mer praksis, mindre teori og så videre, men den trenger ikke være lenger, for vi skal ha nok lærere til å se hver enkelt elev og hjelpe til på det prosjektet. FPU, er ikke det riktig at det blir store forskjeller når noen får mye mer hjelp med leksene enn andre? Hvis man skal snakke om skoleforskning, så må man kunne skoleforskning. Fordi det forskningen viser, det er at det er ikke hvor mye kunnskap foreldrene har når det kommer til leksarbeid som er avgjørende for hvorvidt du gjør leksen din eller ikke. Det som er helt avgjørende er at foreldrene viser en innsats for barna sine, setter seg ned med barna sine og prøver å løse oppgaven i fellesskap. Det er det som gir effekter for en elev, det at foreldrene viser en innsats overfor barnet sitt. Og så er det altså sånn at hvis man tror at leksefri skole fører til en bedre skole, så mener jeg at man har misforstått ganske mye. For min egen del så var det ganske viktig, i hvert fall for å forstå hvordan høyere utdanning fungerer. Det å komme til universitetet kan være ganske, ganske krevende, for å si det mildt. Men noe av det man lærer aller viktigst gjennom leksarbeid, det er å jobbe selvstendig, og det tror jeg at det er en ganske viktig egenskap, som man ikke får hvis man fjerner lekser fra skolen. Og igjen, dette er et typisk eksempel på hvordan venstresiden har lyst til å detaljregulere skolen. Hvis du som lærer i dag har lyst til å gjennomføre lekser i skole for elevene dine, så har du muligheten til å gjøre det. Shopping news, det har du muligheten til å gjøre. Men hvis du har lært på utdannelsen din, og har en pedagogisk forståelse av at lekser er viktig, så vil ikke jeg ta fra læreren den muligheten til å ha lekser i klasserommet. Og det er det som er resultatet av deres politikk. Det er mindre frihet til læreren, mindre frihet til å gjennomføre det pedagogiske opplegget som de selv tror på. Dere i Senterungdommen vil ikke ha lengre skoledag, men leksehjelp av pedagogisk personale, det vil dere ha. Når skal den da skje? Den skal skje etter skolen, og så vet vi at det er et utfordring der med på en måte hvem er det som kommer til å møte opp når du gir leksehjelp, for mye av forskningen i dag viser jo at det er gjerne de mest ressurssterke. Vi ser det som et problem, vi mener fortsatt at det er viktig at det er et tilbud. Og så må jeg si, jeg blir kjempeprovisert når jeg hører regjeringspartiene som snakker om hvordan vi ikke må detaljregulere eller A4-forme elever. Hva med fraværsgrensa dere gjennomført, som tilsier at enhver norsk elev ikke kan få mer enn 10-15% i fravær? Hvordan er det å tilpasse seg til hverdagen til hver enkelt elev?
For meg er det sentralstyring fra Oslo. Ta makt fra lærerne, ta makt fra elevene og ta vekk tillit fra foreldrene. En skolepolitikk som virkelig detaljregulerer og tar fra elevene frihet. En kort replikk fra FPU hvis du lover å være kort. Ja, det jo fryktelig vanskelig da. Men det altså sånn at... det et premiss. Så det jo rart, det jo alltid sentralisering og makten fra Oslo som på en måte argumentet. Men i hvert fall når det gjelder fraværsgrensa, så det altså sånn at, som jeg sa i sted, vi et av de landene i verden som bruker aller mest penger på skolen. Og da bør det jo være et minimum at elevene i klasserommet. Og hvis man ser på resultaten av fraværsgrensa, så ser man jo at dagsfraværet blitt redusert. Unnskyld meg, men det dem som har styrt landet i fem år. Det dem som har styrt landet i fem år. Har du ikke gjort noe med det? Vi skal ikke vikle oss inn i en lang debatt om fraværsgrensa. Nå tror jeg at vi skal la unge høyre slippe til. Men den ikke perfekt. Det viktig med å understreke. Den ikke perfekt. Den har forbedringspotensial. Greit. Dere vil... I unge høyre, og høyre, dere vil at det skal være som før man skal gjøre lekser hjemme. Ja, jeg mener som FPU at det bør være opp til lærerne, men så synes jeg det er noen ting som går igjen her. Og det at man tror at det liksom snilt mot elevene å ikke ha karakterer, ikke ha lekser, ikke ha prøver, ikke ha eksamen, ikke ha faglært lærere og ikke ha en fraværsgrense. Men hvem det som har tjent mest på fraværsgrensa? Jo, det barn med lavt utdannede foreldre, det barn som gjorde det dårlig på grunnskolen, og det barn med foreldre fra andre land enn Norge, altså barn av innvandrere. De det som tjener mest på fraværsgrensa. Og så tror jeg alle kan være enige om at ressurssterke, flinke elever, de klarer seg uten lekser, de. De klarer seg uten karakterer, de klarer seg uten prøver, de klarer seg kanskje uten faglært lærere, og de klarer seg uten fraværsgrensa. Men newsflash! Det ikke dem det viktigst for. Det ikke derfor vi sier at lærerne må være så gode. Det ikke derfor vi har lekser sånn at foreldrene kan følge med på hva barna gjør på skolen. Og det ikke for dem vi har en fraværsgrense. Det for de svakeste, og dere må slutte å dytte de foran dere ved å si at det vi som skaper forskjeller ved å ha lekser, for det det ikke. Et lite spørsmål til AUF. Dere ønsker leksehjelp, og dere gikk også inn for en bemanningsnorm. Det allerede for få lærere i dag med den normen. Hvordan skal man få lærere nok til leksehjelp? Ja, jeg mener at det første man kan slutte med jo å forsvare et system som ikke fungerer. For jeg sier at det vi som vil ha ufaglært lærere, men det jo motsatt. Folk står og banker på døra og vil bli lærer i andre fag enn matte, og de får ikke lov. De må heller undervise ufaglært. Det det dummeste man kan gjøre. Man sender ikke bilen sin til ufaglærte bilmekanikere, og vi burde ikke ha barna våre undervist av ufaglærte lærere. Man burde heller ha faglærte. Og så vil jeg bare si en ting om det som jeg snakker om med mangfold i skolen som kommer fra høyresiden her. Fordi vi vet jo hva det mangfoldet de snakker om består. Det privatskoler jeg snakker om. De siste fire årene så har antall privatskoler doblet seg. I Hordaland så går 17% av elevene på privatskole. Vi har ikke tenkt å starte en debatt om privatskoler. Jo, men derfor det viktig at man beholder fellesskolen, for det det som mangfoldet, ikke at elevene begynner på ulike private skoler med å betale seg inn. Kan du svare på det? Jeg vet ikke om du klarer å ta en kort nok replikk. Forskjellen mellom deg og meg, Ina, det jo at jeg ønsker at disse elevene skal ha muligheten til å gå på den privatskolen og betale for det. Fordi jeg ønsker en reell valgfrihet for elevene. Og shocking news! Det én ting norsk skole mangler, så det privat initiativ. Og vet du hva? Jeg skal gjerne doble det nok en gang hjemme privatskoler. Og så skal vi sørge for at elevene slipper å betale for å gå på den. Nei, jeg må få svare på det. Vi snakker ikke om privatskoler. Vi snakker ikke om privatskoler. En annen gang, et annet år. Lærere. Det viktig. Kort. Unge høyre. Ja, altså det 2000 flere som søker seg til lærerutdanning. Det 10 000 som får etter- og videreutdanning. Og så det dette med mattekarakteren. Vet du hva? Matte et grunnleggende tema. Du skal kunne matte i alle fag, fordi matte dritviktig. Så det ikke det samme som å si at å, du trenger ikke å kunne fotball hvis du skal spille hockey. Fordi du må faktisk kunne matte også i norsktimen eller religionstimen. Ja. Det stort engasjement om lærerkrav og så videre. Vi tar et par replikker, SU. Ja, bare kjapt med det med fraværsgrensen. Man trenger ikke være et geni for å skjønne at når du tvinger syke elever på skolen, så går syke elever på skolen. Det var ikke fraværsgrensen du skulle få replikk på, det var krav til lærerutdanning.
Vi har krav til lærerutdanning. Vi vet alle at vi mangler lærere i Norge. Altså, vi kommer inn 2020 til å mangle 23 000 lærere i skole. Og det en av grunnene for at vi stiller krav til lærernorm, fordi at vi vil ha lærere inn i skolen. Og den regjeringen mer opptatt av å skyve lærerne ut av skolen, så skal vi jo skyve de inn. Og da må vi stille de relevante kravene til hva lærere skal kunne. Og jeg mener at du trenger ikke å være verdensmester i matte, eller kunne matte veldig godt, hvis du skal drive kroppsøvning, eller du skal være lærer i samfunnsfag, for da handler det om de fagene du underviser. Unge Venstre. Jeg synes denne debatten viser at Unge Venstre det eneste partiet i dette panelet som konsekvent gir frihet til hver enkelt elev. Vi det eneste partiet som mot fraværsgrensen, som mener at du skal få lov til å velge en privatskole, som ønsker flere valgfag og færre fellesfag, og som ønsker fritt skolevalg. Og grunnen til at jeg synes at det kjempeviktig, fordi at frihet i skolen handler om å myndiggjøre elever. Det handler om å gjøre de i stand til å ta sine egne valg. Og noe av det viktigste vi kan gjøre da, å gi de ansvar for egen skolehverdag. De må få lov til å sette sammen sin egen skolehverdag til en dag de finner meningsfull. De må få lov til å velge hvilken skole de skal gå på, de må få lov til å velge hvilket programfag de skal gå på. Og så handler det også om å pushe mer makt ned til læreren. Og selve premisset for at vi kan gjøre det, at vi har flinke nok lærere. Derfor jeg så stolt over den satsingen vi har gjort på læreren de siste 4-5 årene. For det gjør at vi politikere kan slappe litt av når det kommer til skolepolitikken. Jeg mener at verdens beste skole, den skapes ikke et regjeringskontor eller på Stortinget. Den skapes i hvert eneste klasserom, så har de flinkeste lærerne som vi trenger for å utvikle morgendagens skole. Men hva med dem som ikke er like flink som andre til å ta ansvar for egen skolehverdag? Trenger ikke de litt ekleksier? Jo, det en stor utfordring. Og det klart at, men jeg mener ikke at løsningen på dette her å tvinge alle inn i en heldagsskole, eller tvinge masse one size fits all løsninger på elever. Det et stort problem at det for mange som faller utenfor den norske skolen. Men da må løsningen her være å gi like muligheter for alle elever. For eksempel sørge for at man har flere spesialpedagoger i den norske skolen. Og det en ting jeg synes grunnleggende urettferdig. Og det at det inntekten og bakgrunn til foreldrene dine som skal bestemme hvilke muligheter du har i livet. Derfor synes at satsingen på spesialpedagoger kjempeviktig, sånn at vi kan løfte alle elever til det samme nivå og gi dem like muligheter til å lykkes senere i livet. Da skal vi prøve å komme litt inn på prøver og tester, for mange av dere er veldig opptatt av at det er for mange prøver og tester i skolen. Vi kan jo begynne med sosialistisk ungdom. Dere vil fjerne test- og målehysteriet i skolen. Men er ikke en del av disse testene også tester for å kartlegge hvilke elever som trenger ekstra hjelp? Jeg vil snakke først om den største testen alle elever i videregående skole tar. For det går nærmere 400 000 elever i ungdoms- og videregående skole i Norge. De presterer beinhardt hver eneste dag, hele året. Men alt det kan være forgjeves, for det karakteren, den settes på eksamen. Du trekkes opp i et eller annet tilfeldig evne, for eksempel 1800-tallsforfattere. Og kan ikke du akkurat det prøven spør etter, ja, da er du fortapt. Og dette er å spille lotto med elevene sin fremtid. Og nå i sommer så Aftenposten fortalt historien til Marie Ulven, som i ene øyeblikket får tilbake norsk eksamen og stryker på den. Kan ikke ta høyere utdanning i Norge. Heldigvis så klager hun på den eksamen, får den tilbake med karakteren 6. Det er kjempebra for hun, men dette er ikke å ta elever på alvor. Eksamen er en ordning som blir utviklet før den industrielle revolusjonen, som Arbeiderpartiet og Høyre klamrer seg til, men nå er det på tide at vi tar norsk skole inn i dette årtusen og fjerner eksamen. Da må jeg bare si at jeg er i ferd med å stryke i matte her og ikke oppdaget at det stod null der, så vi får bare en replikk til på prøver og prøvehysteriet. Da tar vi motpolen Unge Høyre. Ja, altså... Jeg mener for det første at det er bra at vi tester hva vi kan, sånn at vi faktisk kan sette inn innsatsen der det skorter, for å si det sånn. Og så er det, ja, hun klagde og fikk en bedre karakter, og det var et veldig grelt eksempel, heldigvis et av veldig, veldig få. Men hva hadde skjedd hvis det hadde vært standpunktkarakteren hennes? Hvilken sjans hadde hun hatt til å vise at dette handlet om trynefaktor og ingenting annet? Eksamen er en av veldig, veldig få anonyme måter vi kan få tilbakemelding på hva vi gjør. Fordi du har en ekstern sensor. Så jeg mener faktisk at altså, eksamen er ikke perfekt, men det er en av få ganger der man kan vise fram hva man kan uten at trynefaktor er en del av det. Og det burde egentlig SU også synes er en bra ting. Dette skulle vi gjerne drøfte mer, men... Ja. Nå har vi allerede seilt langt over tidsskjemaet vårt, for tiden flyger når vi driver og diskuterer dette her. Vi skal ta en litt sånn oppsummerende slash ting vi ikke har lagt å komme innom runde med ja-nei-skilter, guys. Sorry. For det første, PISA-testene,
bør de fjernes? Nei, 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 nei. Ja, ja. Nei. Oi, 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 oi. Ja. Ja. Det var et ja. Ok, det på midten. Har effekten av fraværsgrensen vært positiv? Altså, det ikke, objektiv. Har ikke tid, har ikke tid. Det objektiv. KrFU ikke helt sikker. Nei, altså, ja, ja, det jo noen statistikker som viser det, men jeg mener jo likevel at den for rigid, og at i hvert fall helsesøstre skal få lov til å skrive ut sykemelding og sånne ting. Men det blir et ja. Okay. Ja. Salg av antibiotika. Du må gjøre fremmering, kanskje. Neste spørsmål. Det for vanskelig å starte en privatskole i dag? For lett. For lett? Ja. Nei, hva sa du? Det for vanskelig? Jeg bare tar motsatt av sånn. Ja. Jeg hørte ikke helt, men jeg regnet at da ble det riktig vei. Kan det også være bra triks å se på hva de andre svarer? Litt sånn som på eksamen. Ja. Skal man ha en egen karakter i sidemål? Ja, ja, nei, nei, ja, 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 ja. Det var kanskje litt mange ja, men ok. Bør eleverne på 10. trinn totalt sett få flere eksamener enn de har i dag? Ja. Dette en kamp du tenker med deg i grav i, eller? Nei, altså, det ikke, jeg vet da, søren jeg, altså hvis du vil det, så... Ok. Nå skal vi legge skole bak oss. Vi har gått inn på en del, ikke alt da vi hadde lyst til, dessverre. Vi skal straks borre inn i noen nye tema, da skal vi gjøre ved hjelp av noen dueller. Men aller først så har vi spurt lederne av moderpartiet deres hva de egentlig syns om dere. Det beste med FPU at de tør der andre tier, at de utfordrer oss i moderpartiet hele tiden til å tenke nytt. Det beste med Unge Høyre at de veldig flinke til å utforme ny politikk, og argumentere for det. Utrolig mange flinke folk, og at de har klart å rekruttere så mange i de siste årene. AUF samler ungdom, gir dem opplæring, trening, engasjement, gøy og alvor sammen. At de kjemper mot den økende ulikheten i samfunnet vårt for et samfunn fordi mange ikke får de få. Det ingen som har meldt seg inn i SU for å gjøre karriere. De har meldt seg inn der for å forandre verden. Det beste ved Grønn Ungdom at dere har så mange veldig dyktige politikere, samtidig som dere også får til å være en inkluderende og spennende møteplass for veldig mange ungdom. Det beste med KrFU at de løfter et perspektiv utover meg og mitt, utover Norge. Det beste og det verste med Unge Venstre tror jeg egentlig den samme tingen. Det beste med dem at de alltid løfter idealene, og alltid strekker seg etter det som de mener rett, samme om det utaktisk, eller samme om de får masse kjeft for det. Det beste med Rød Ungdom at dere fanger opp en del saker før resten av politikken gjør det, sånn som leksefri skole. Hvis jeg skal tenke på det verste med FPU, så må det jo være at de så utrolig sta. De aldri gir seg. De så gode på å argumentere for politikken sin, at noen gang påfører de oss i partiledelsen nederlag. Noen av oss partiledere nå, dere har mindre sånne utfordrende utspill mot moderpartiene enn det det var tidligere. Ikke at når du leder Arbeiderpartiet, så partiet salt. Det smaker godt noen ganger, og det svir noen ganger. Så det kan være tungt å ta, men det også noe som jeg hyller, fordi ungdommen skal utfordre moderpartiet, og det gjør AUF. Og det verste at de kan irritere meg utrolig. At jeg liksom ikke helt klarer å plassere dere politisk. Dere på høyre siden, eller dere på venstre siden? Men det verste med Rød Ungdom, det at dere aldri klarer å rydde opp etter dere på møterommet på kontoret vårt i D22. Hva kan du sa? Vi har gjort et aldri så lite sceneskifte. Skulle nesten ønske lederen hadde vært litt hardere klyper. Det var litt sånn skjulte kompliment egentlig, den kritikken her, ikke? Men da skal vi ikke gå inn på. Det vi skal gå inn på nå hva vi skal gjøre med oljen vår. Og både SU og UH, Unge Høyre, de har omtalt klimaendringene som vi møter nå som vår tids aller største utfordring.
Og Sosialistisk Ungdom mener ikke at resten av Unge Høyres oljepolitikk reflekterer da standpunktet? Nei, det vil jeg langt ifra påstå. Jeg synes vi må minne litt om hva egentlig bakteppet for denne debatten. Nå i sommer har det vært tørke i Norge. Et konkret varsel på hva som kommer. I Europa er det mye verre. Der er det folk som dør i hetebølger og i skogbranner. Og forskerne sier det dette her som venter vår generasjon hvis vi ikke klarer å løse denne utfordringen. Og da er vi nødt til å begynne å fase ut olje, kull og gass. Og vi vet at vi har funnet mer enn 5 ganger så mye fossil energi enn det vi kan forbrenne hvis vi skal løse klimaproblemet. Og da må vi tørre å si at noe av den oljen som skal bli liggende, den er også vår. Da kan vi få svare på Unge Høyre sin politikk. Når det kommer til olje, så vil de jo endre på grunn av et markedshensyn, ikke av et klimahensyn. Hvorfor det? Ja, vi har både markedshensyn og klimamiljø, fordi begge deler må helt åpenbart spille inn. Og jeg tror at hverken Andreas eller jeg vet akkurat hvor mye olje vi må pumpe opp, men begge er helt enige om at vi må over til grønnere energikilder. Problemet er at samtidig som vi to står her og diskuterer, så er det kullkraftverk fra Spania til Romania som står og spyr ut giftige giftstoffer. Og en av de viktigste tingene vi kan gjøre for å bremse det, det er å sørge for at Europa har tilgang på norsk gass. Og så er jeg enig at det ikke er optimalt, men norsk gass er en av grunnene til at Storbritannia for første gang i april i fjor, siden den industrielle revolusjonen, hadde en dag der hvor de kun brukte energi fra fornybare energikilder, eller fra gass i stedet for kull. Og det er veldig lett å stå på Arendalsuka og si at nå skal jeg få rein samvittighet ved å si at vi skal over på grønne energikilder. Jeg vil også det. Problemet er at hvis man kan velge mellom at Norge skal slutte med olje og gass, så Europa ikke får trygg energi fra oss, men kull eller skiferolje, si nei til 200 milliarder kroner på statsbudsjettet, og 200 000 arbeidsplasser, eller sørge for at vi har noe å gå til, sånn at vi ikke lar 200 000 mennesker stå uten jobb, sånn at vi ikke kan finansiere velferdsstaten som dere er sykt glad i å bruke penger på. Jeg tror jeg skal få svare på dette her. Jeg skal komme inn på pengebruken etterpå. Et poeng. Europa må ha energi, og det er faktisk bedre at den kommer fra norsk olje og gass enn at den kommer fra skiferolje og kullkraftverk. Men ok, kanskje det første jeg håper dere i Unge Høyre kan være med på, er at vi slutter å subsidiere oljenæringen i Norge. For jeg synes det er litt sånn rart at nesten det eneste subsidiet dere i Høyre får, det er subsidier til oljenæringen. I dag bruker vi mye penger på å lete etter nye oljefelt, og staten tar regningen. Det er å kaste penger ut vinduet. Skagen 44, en bedrift som har fått 500 millioner i leterefusjon siden 2008, det er 500 millioner vi kunne brukt på å investere i nye grønne arbeidsplasser, i ny grønn industri, så kan dere de minste være med på at vi slutter å subsidiere oljenæringen og tar klimaproblemet på alvor. Altså, du får det til å høres ut som at vi kun gir subsidier, men vi tar også inn helt insane mengder av noe du er veldig glad i, nemlig skatt. Og nå er solenergi snart billigere enn kull, og det er noe av det viktigste som kan skje for at vi skal få ned klimagassutslippene og for at vi skal bruke fornybare energikilder. Men det er fordi at markedet fungerer. Det er fordi at det blir billigere med solenergi enn det blir for kull, og det er kjempebra. Vi må gjøre norsk olje og gass overflødig. Vi må gjøre sånn at vi ikke trenger den lenger. Og derfor så må vi kjøre elbiler. Vi må få ut oljefyr. Vi må bruke mer på biodrivstoff. Og ikke minst så må vi gjøre det dyrere å forurense og billigere å velge grønt. Problemet her er, jeg mener ikke at vi skal bore til korallene sprute langs hele norskekysten, selv om du kanskje tror det. Problemet er at vi må ha en plan før vi sier at nå kan vi ikke pumpe opp olje, for ellers så mangler vi 200 milliarder kroner, okay. 200 000 arbeidsplasser, og vi mangler strøm og energi til Europa, og dere har ingen plan. Jeg ser at dere ikke kan klare ikke. Det er helt fint uten meg, men jeg lurer på en ting. Og da lynrass til Unge Høyre først. CO2-rensing, du skal få masse tid etterpå. CO2-rensing, er det da som skal redde oss? Jeg tror det er en del av det, og jeg mener faktisk at denne regjeringen her burde bruke mye, mye, mye mer på å få på plass et ordentlig anlegg for CO2-rensing. Jeg mener vi har kjempegode forutsetninger for det. Vi har masse plass utenfor norskekysten, og jeg tror også at vi kunne blitt ledende og tjent penger på å lagre andre land sitt CO2. Så det mener jeg ja, absolutt.
Oljen har vært kjempeviktig for norsk industri, det det ingen tvil om. Men det mange land som har olje, men det kun Norge som verdens beste land å bo i. Og hvorfor det sånn? Jo, det fordi vi tok demokratisk kontroll over denne naturressursen, vi stilte krav til næringen, og vi hadde politiske visioner for hva det var vi ville med oljen. Nå det på tide at vi gjør det samme med de nye næringene. Vi må ha en plan og en politisk visjon på hvordan vi øker eksporten av verdens reneste aluminium, verdens grønneste silisium, og skape den bærekraftige fiskeindustrien vi kan. Og det håpet, og jeg synes det litt synd, at den eneste statlige styringen dere i Unge Høyre for, det å endre navnet Statoil til Equinor, for vi må endre mer enn navn, vi må endre kurs. Men det jo bare tull. Altså, vi har satset på elbiler. Altså, det har aldri blitt satset så mye på elbiler. Vi må bygge ut havvind, vi må bygge ut vannkraft, vi må gjøre alt det. Men vi kan ikke kun gjøre det uten å ha en plan. Dere har ingen plan for hva som skal skje når vi skrur av olje og gass. Og så lenge alternativet oljeskifer og kullkraftverk, ja, så jeg faktisk ikke med på at det den beste løsningen. Ok, så vi har faktisk 10 sekunder gjennom denne debatten. Så ja eller nei, har ikke en plan for å sikre alle plassene? Vi har en plan for det, og en ting som ikke har blitt sagt enda, vi kommer aldri til å svikte. Ja, eller Lasagna, som Unge Høyre har lyst til å bore etter olje i. Takk skal du ha. Da vil jeg gjerne ha frem tre her. Kristelig Folkepartis Ungdom, AUF og FPU. Jeg var på landsmøte i Kristelig Folkeparti for et år siden. Der prøvde dere i KrFU å få partiet til å veta at Norge skulle forplikte seg til å relokalisere 10 000 asylsøkere fra Italia og Hellas. Betyr det at hvis Norge blir bedt av EU om å ta imot flere flyktninger, så sier KrFU ja til 10 000? Det viktigste tallet i flyktningepolitikken, det jo ikke akkurat hvor mange som Norge skal ta imot. Det jo at det 68,5 millioner mennesker på flukt i verden i dag. Og jeg tror at flyktningespørsmålet, det må løses internasjonalt. Da må Norge også ta sin del av ansvaret. Og hva betyr det å ta sin del av ansvaret? Jeg mener at Norge bør forplikte seg på å ta imot minst 5 000 kvoteflyktninger hvert år. Og dersom vi klarer å få et godt system også med EU, som jeg håper at vi gjør, og som jeg veldig positiv til at vi klarer, ja, så mener jeg også at vi skal være med i den dugnaden der. Og det tallet som man skal sette på hvor mange man skal ta imot, det jo noe vi må jobbe for å finne ut av. Jeg mener at Norge, vi har en forpliktelse til å hjelpe både kvoteflyktninger som blir hentet ut fra FN, men ikke minst også asylsøkere som kommer til Norge. For det å komme til Norge, stå på grensa til Norge, be om asyl, det en menneskerettighet. Og menneskerettigheter, de har ikke noen tall, eller det ikke noen grense for det. Du kan ikke sette tall for det. Du har sagt 5 000 i året, og det rimer egentlig med det du prøvde å få partiet ditt med på, for det var 10 000 asylsøkere de to neste årene. Og det kalte han som står der for ren galskap. Er du enig i det? Fortsatt. Jeg er enig med meg selv, ja. Ja, det ren galskap. Vi fikk jo et spørsmål for den debatten med hvor mange flere flyktninger vi burde ta imot. Og jeg mener at svaret på det burde være null. Og grunnen til det fordi at vi har et sårbart asylsystem, sånn som systemet fungerer i dag. Og så det sånn at uavhengig av hva vi tre måtte mene om asylsystemet og hvor mange flyktninger som kommer, så det som Martine sier, det en menneskerettighet å søke asyl. Og det gjør jo hele asylsystemet veldig lite forutsigbart. Mennesker som kommer til Norge, søker asyl, krav på opphold, det vi alle enige i, de menneskene skal få opphold, fordi det en del av menneskerettigheten og de konvensjonene som vi enige i. Er Fremskrittspartiet veldig opptatt av å følge de konvensjonene? Absolutt. Vi opptatt av å følge de avtalene som vi er opptatt av å følge de avtalene som vi har inngått. Men det et veldig viktig poeng her som Martine og sannsynligvis Sina har glemt. Og det at da disse partiene gikk inn for å ta imot i utgangspunktet 10 000 syriske flyktninger i 2015, så ble jo vedtaket 8 000, så kom det i tillegg da 30 000 asylsøkere opp til norskegrensen. Det i tillegg til de 8 000 som vi nå har tatt imot gjennom kvotesystemet. Sannheten jo at av de 30 000 menneskene, så det 15 000 mennesker som fikk opphold, og 15 000 mennesker som fikk avslag. Den halvparten som fikk avslag, de måtte reise hjem igjen, tomhent, med svarte per i sekken, og har sannsynligvis ingenting å komme hjem til, fordi det alle penger, alt de eier og har, til menneskesmuglere. Og hvorfor dro de gjennom hele Europa opp til Norge? Det ikke på grunn av været. Uten at vi skal ta hele 2015. Det på grunn av at det var et signal om at Norge sine grenser var åpnet. Men et helt konkret spørsmål til deg. Hvis Norge blir bedt av EU om å ta imot flere flyktninger, hva bør regjeringen si da?
Regjeringen kan si ja til å ta imot flere flyktninger fra EU, så sant vi har et asylsystem som forutsigbart, og som ikke gjør at det kommer mennesker på grensen, som gjør at man da får både kvoteflyktninger og asylsøkere, for det en farlig vei. Så man skal bare ta kvoteflyktninger i så fall, og ikke asylsøkere? Det det vi mener, ja. Men, som jeg har sagt, ut fra de avtalene vi har i dag, så har du krav på beskyttelse. Men vi mener at man må legge om asylsystemet gjennom internasjonale avtaler, sånn at det kun et kvotebasert system som gjennomføres og som da skal fungere. Ina Libak, det høres nesten ut som din innvandringspolitiske talsmann. Nei, han har egentlig sagt akkurat det samme. Nei, det høres ikke ut som det samme i det hele tatt, og det ikke det som Arbeiderpartiet sin politikk i dag. Fordi her vil man jo gjøre ingen av delene, det det som sannheten. Det står jo i Fremskrittspartiet sitt program at man ønsker å avvikle asylinstituttet. Der har man det. Og så sier du at det galskap å ta imot kvoteflyktninger. Man skal ikke gjøre det heller. Så snakker dere ofte om å hjelpe i nærområdet, men dere holder aldri av penger i budsjettene deres i bistand til nærområdene heller. Og da vil man, nå må jeg få snakke. Og da gjør man egentlig ingen av tingene, og det i en verden som har så store problemer med krig og nød blant mennesker nå. Og det det du glemmer, for du sier at asylsystemet skjørt for oss, det uforutsigbart for oss. Nei, verden skjør for de som flykter. Hverdagen sårbar for de som flykter, og at Norge som et av de rikeste landene i verden ikke skal ta vår del, det inhumant, det usolidarisk. Vi nødt til å stille opp og gi folk mulighet til å bidra i vårt samfunn. Hva med Martin, de kjempe? Martine Tønnesen, det riktig, har AUF en riktig beskrivelse av Fremskrittspartiets syn på hjelp i nærområdene? Jeg må bare si at jeg liksom egentlig i utgangspunktet for det AUF sier der. Problemet bare at det ikke det Arbeiderpartiet sier på Stortinget. Sånn at når AUF står her og prater fint om menneskerettigheter og sånne ting, så har de stortingsrepresentanter som står og prater om nullvisjon for asylsøkere, og det det begge dere to har, en nullvisjon om at det skal komme asylsøkere til Norge. Og det mener jeg nesten at det frekt, fordi selvfølgelig vil det komme folk som på flukt når vi har krig og nød og elendighet i verden. Og da må visjonen vår, den kan ikke være at det ikke skal komme folk til Norge. Det må være at alle mennesker skal ha det bra, ikke at liksom i Norge så skal vi ha det bra, mens i verden ellers så skal det være dritt. Og hvis ikke vi tar vår ansvar, hvis ikke vi gjør det vi skal, ja, hvem skal gjøre det da? Men vil KrFU skal dere ta imot 5000 kvoteflyktninger i tillegg til en ordinær asylstrøm? Ja, jeg mener at vi burde ha et tall på 5000 kvoteflyktninger. Kvoteflyktninger, det jo to måter å være flyktning på, sånn som det i dag. Det kvoteflyktninger gjennom FN-systemet, og så det å komme og søke asyl til Norge. Og så vil jo da et regelverk eller en ordning sammen med EU være en tredje vei. Og det var en ordning som var for et par år siden når vi hadde landsmøtet vårt. Det ikke lenger nå. Og da mener jeg, Norge, vi bør kunne ta imot 5000 kvoteflyktninger hvert år. Vi vet at land som Libanon, som på størrelse med Rogaland, har tatt imot 1 million mennesker. Da kan ikke vi sitte her i verdens rikeste land og ikke ta vår del av ansvaret og si at skyve dette problemet unna oss. Vi har et internasjonalt ansvar. Dette her våre medmennesker, og disse skal hjelpes. Er dere i Fremskrittspartiets ungdom enige med tidligere justisminister Amundsen at man skal stoppe innvandringen fra muslimske land? Altså som andre ord, hvis dere skal ta inn kvoteflyktninger, så skal det ikke være fra muslimske land. Vet du hva, jeg bryr meg ikke hvor du kommer fra, ja. Nei, så det er irrelevant, og det står i Fremskrittspartiet sine prinsipper at vi ikke skal gjøre forskjell på religion, kjønn eller etnisitet, så det jeg uenig. Så der du enig med ditt parti? Det står ikke i vårt partiprogram. Og Ina uenig med sitt programleder. Det en veldig viktig, distinkt forskjell, fordi i vårt partiprogram så gjør vi ikke forskjell på mennesker basert på kjønn, religion eller etnisitet, så jeg følger Fremskrittspartiet sitt partiprogram. Men så det også sånn at Martine startet denne duellen med å si at det finnes 68 millioner mennesker på flukt. Og så sier du samtidig at vi skal ta imot 5000 flyktninger. Vel, da det jo ganske mange mennesker som igjen. Og hvis vi vil ha penger, altså hvis vi vil bruke pengene mest riktig, så det jo det riktig å gi penger til nærområdene, og det jo det som så spesielt i norsk politikk. Bare en ting, når du sier at dere ikke gjør forskjell, har ikke begrepet ikke-vestlige innvandrere stått i FRP's program? Jo, ikke-vestlige. Nei, men altså, asylsystemet likt for alle. Ja, men jeg har ikke ordet ikke-vestlig. Ja, men poenget det at som norske politikere så må vi kunne gå inn for å endre på de avtalene som man har gått inn på. Men jeg har et spørsmål til Ina. Vil dere ha flere eller færre flyktninger til Norge?
Ja. Det kan du få lov å svare på. Ja, det har jeg lyst til å svare på. AUF har nettopp sagt at den situasjonen som verden nå, for der jeg enig med Martine, jeg må få lov til å svare. Nå jeg enig med Martine at det må man hele tiden se hvordan verden Men sånn som verden ser ut nå, så har AUF gått inn for at vi skal ha 5000 kvoteflyktninger. Og det jo fordi at du snakker om asylsøkere som ikke kommer til Norge lenger, fordi hele Europa jo hermetisert. Det jo ingen flyktninger som kommer til landet lenger. Det jo derfor vi vil ta imot kvoteflyktninger for å kunne bidra. Og så det en ting som jeg nesten synes verre enn måten dere snakker om asylinstituttet på. Og det den måten dere driver integreringspolitikk på. Fordi skal vi kunne ta imot, så må vi også drive god integreringspolitikk. Det blir punktum, for vi rekker dessverre ikke mer. Vi litt over tida. Da neste tema. Jeg tror kanskje vi må søke om å ha 2 timer neste år, for dette blir jo veldig kjapt. Vi skal ikke kaste vekk tiden, vi skal stupe inn i Europaspørsmålet. Dikka to, Senterungdommen, Unge Venstre, to relativt sentrumsnære parti, men når det kommer til forhold til Europa, så ikke rivende uenig. Helt riktig. Hvorfor da? Nei, altså, jeg kan jo forstå at Unge Venstre for EU-prosjektet, altså det sentralisere, liberalisere og privatisere, som nøyaktig det samme som regjeringen gjør. I Norge så det sånn at regjeringen hører ikke på folk i Finnmark, EU hører ikke på folk i Hellas, for eksempel. Det blir så stor avstand mellom dem som sitter og tar avgjørelser på vegne av folket, og dem som må leve med avgjørelsene. Det oppskriften på at mennesker skal føle avmakt, på at de skal ty da til at man blir fremmedgjort og tyr til mer ekstrem med holdninger. I en verden der det så mye uro som i dag, så trenger vi nærhet, og vi trenger folkevalgte som du og jeg, Sandre, kan se i øynene hvert fjerde år, og vi stemmer på dem og forteller dem hva vi synes om politikken de fører. Det fremtidsrettet demokrati. Sandre Hansmark, du kan svare direkte på det siste og si jeg klarer med å komme oss nær nok Bryssel til å faktisk påvirke fremtiden vårt. Det lobbar. Där ja. Ursäkta, då prövar jag igen. Det är mycket bättre att Norge också kan ha folkvalda i Bryssel istället för bara lobbyister som ska vara där och påverka beslutningarna våra. Men jag menar att vi bör söka om norska EU-medlemskap och det handlar om att de stora utmaningarna som vi ser i vår tid, som flyktingkrise, migrationskris, terrorism och klimatkris, kräver gränslösa svar. Och för mig så är EU ett värdespörsmål. Det handlar om hur vi ska vara på lag med politiker som bygger murar eller om vi ska vara på lag med politiker som river de ned och som bygger broar. Och jag syns ju att i världen alltså i världen runt oss så ser vi politiker som truar ganska många viktiga liberala värderingar som fred, frihet, demokrati och grundläggande rättigheter. Att det är de samma människorna som vill riva ner det internationella samarbetet. Och då måste vi visa folk att det finns ett alternativ. Det finns politiker som står upp för liberala värderingar, som står upp för internationellt samarbete, som prioriterar fällesskap över egoism och som menar att Norge är större än sina egna landgränser. Tack. Men Sondre, verden større enn Europa. Og når vi går inn i EU, så vil det i så fall stenge veldig mange andre ut. Vi i Senterpartiet, vi ønsker jo å støtte på om FN, vi ønsker å støtte på om WTO, og vi ønsker å støtte på om NATO. Det gode internasjonale samarbeid som ikke flykter makt fra det norske folk, fra en folkevalgforsamling, og lenger unna det folket som må leve med avgjørelsene. Jeg mener det rene oppskriften på at vi skal få enda mer uro i Europa, og når du ser på hva konsekvensene av EU sin politikk har vært, hvis du ser på konsekvensene av valutapolitikken, og hva det har medført av arbeidsledighet rundt om i Europa, hva EØS-avtalen fører til av sosial dumping i Norge og hvordan det går utover arbeidsfolket på bakken, så kan ikke jeg forstå at Venstre ønsker å stå her og forsvare EU-prosjektet. Så du skrev ned EØS-avtalen i blokker i, så da kan vi komme oss litt inn på også. De vil jo ha en folkeavstemning om EØS-avtalen også, men har ikke den hatt ganske store positive fordeler for eksempel landbruket? Nej, altså, vi mener jo det at det klart vi skal ha handel, det klart vi skal ha samarbeid. Ingen av oss i Senterungdommen imot det. Vi ønsker bare å ha en avtale som ikke tar makt fra folket i Norge, fordi vi mener det viktig med den nærheten. Og det der vi ser at veldig mange av EU-sine handelsavtaler den typen som ikke betyr at du får direkte lover inn fra politikere som du ikke stemmer på. Vi synes det høyst udemokratisk, så det og Sondre har til felles, som jeg har skjønt rett, det at begge av oss imot EØS-avtalen, men vi har litt ulike vinklinger på hva vi vil videre. Men fortsatt, en folkeavstemning om EØS-avtalen, en ny EU-debatt om hvordan vi skal forholde oss til Europa, det tror jeg vil være viktig i tida fremover når vi ser mer uro i verden.
Men det sånn at alle økonomer herfra til Mongolia jo helt enige om at EØS-avtalen har ført til utrolig stor økonomisk vekst i Norge. Men det europeiske fellesskap, det handler ikke, kunne kanskje redusere det til å handle om markedet og til å handle om, handelspolitikk. For EU, det viljen til å leve sammen. EU, det den freden som kom etter to store verdenskriger. EU, det Berlinmurens fall, det kommunismens endelikt. Det fred, frihet og grunnleggende rettigheter. Og jeg skjønner ikke at du ikke ønsker å stå på lag med dette. Og det viktigste, den aller viktigste grunnen til at Norge bør bli medlem av den europeiske union, det klimakrisen. Fordi EU har verdens aller mest ambisiøse klimapolitikk. Og ikke bare de høye ambisjonene, men de klarer også å gjennomføre de. Så jeg skjønner godt om Senterpartiet blir litt redd for at vi skal følge EU sin klimapolitikk. Og det betyr at dere faktisk er nødt til å kutte klimagassutslipp, og ikke bare åpne like mange oljefelt som dere gjorde også til regjeringen. Jeg kan ikke skjønne. Hvordan du kan stå i skoledebattene og snakke om at one size doesn't fit all, men når det er Europa, da skal det gjelde. Når vi ser at for eksempel den politikken man fører utformer nå, som skal tilpasses avskoging i Polen, vil føre til at en fornybar næring som den norske skogindustrien kommer til å legges ned. Det blir konsekvensene av EU-politikken. Vi trenger nærhet, vi trenger politikere som skjønner hva som skjer. Jeg tror Venstre har veldig mye gode intensjoner med å ønske å få oss inn i EU, men dere hever blikket så høyt at dere ikke ser hva som skjer foran dere. Dere ser ikke uroligheten i Europa. Dere ser ikke konsekvensene av hva det vil si når så få mennesker sitter på så mye makt. Vi i Senterungdommen, vi vet med sikkerhet at makten bør fordeles ut til folket. Det den utviklingen vi har hatt fra lange tider tilbake. Makten skal tas fra adel, det skal tas fra storkapitalen, men og det skal gis til folket. Men for å komme videre, ganske kort tid igjen på dette her, ser ikke ingen internasjonale utfordringer som et norsk EU-medlemskap ville hjelpe oss med? Vi ser mange der vi trenger samarbeid. Men vi trenger ikke overnasjonalt samarbeid, som betyr at våre folkevalgte ikke kan representere oss på samme måte og miste makten. Men neste år skal det være valg i EU. I mai 2019 skal det være valg i EU. Da kan alle andre EU-land gå inn i stemmelokalet og stemme på en politiker som de ønsker inn i Europaparlamentet. Men det finnes dessverre ingen måte hvor vi kan gjøre det samme. Og sånn som det i dag, så må vi bare ta imot masse lover, regler og direktiver fra EU, uten at vi har mulighet til å beslutte noe som helst av de lovene. Og det er sånn, EU slår en grunnplanke i grunn på del av den politikken som vi synes er viktig. Og når du snakker så mye om norsk suverenitet, så lurer jeg på litt hva du skal med den norske suvereniteten. Handler det om norsk suverenitet til å slippe kommentar, ut mye olje, til å la være da, mot flyktninger? Nå, ikke tid. Med norsk suverenitet så skal vi vedta en klimapolitikk som er ambisiøs og som representerer det norske folk. Vi skal ta imot flyktninger. Den skal være mindre ambisiøs? Nei, det skal den slett ikke, men det skal være tilpasset virkeligheten vi lever i motsetning til Venstre sin klimapolitikk. Og som jeg legger til, det er bra å høre at vi begge er bekymret for at for hvert år som går, så blir hver stemmeseddel i Norge mindre verdt fordi vi flytter makt til EU gjennom EØS-avtalen. Men den utfordringen er på de andre, ikke vi som er imot EØS-avtalen i utgangspunktet. Og da var dessverre alt med dere om Europa. Takk for det. Kom tilbake til plassen, Andreas. Og da vil vi gjerne at alle inntar plassene sine igjen, og så tar vi en siste runde med, vi kan vel kalle det et oppsamlingshit av temaer vi gjerne skulle ha vært innom. Ja, det er jo en slags lynrunde, for det er mange ting som har kommet inn her, mange ting vi gjerne skulle ta tak i. Så vi går bare rett på, hvis alle har skiltene sine klare. Første vi lurer på er, vil Norge om 5 år ha råd til dagens sykelønnsordning? Ikke med deres politikk, da. Det er jo premisse. Her kan vi vel si at man bør forberede seg på at det blir litt dyrere å bli syk hvis de blir sittende med makten på den siden her. Det blir ikke. Det sa dere for 2 år siden nå, ja. Så hvordan det gikk. Vi har lyst, men vi kan ikke. Bør vi fremover betale øke egenandeler for helsehjelp? Burde være mindre, burde bli kvittig. Det var samme her også. Samme innegang, ja. Ok. Er du, eller partiet ditt, glad for at Troms og Finnmark nå skal bli slått sammen til et fylke? Nei. Ja. Vi kan jo lytte til folket i nord, da. Legg merke til dette. En god start. Ja. Vi klarer oss der vi er. Vi kan, ja. Var det forutsigbart? Ja, forholdsvis. Bør Norge tillate surrogati? Der, Sandra, der er jo forskjellig. Ja, nå ble jeg sånn. Der tror jeg at Unge Høyre ikke er helt på linje med moderpartiet. Ja.
Vil du utdype helt lynkjapt, kanskje? Nei, jeg er litt usikker på hvor vi landet på siste votering, fordi det veldig sånn I Unge Høyre, men jeg mener dette. Så greit. Har jeg fortalt det. Vi mener dette. Ja, det vet vi. Bør da om noen år innføres en 6-timers arbeidsdag? Ja. Der var det mye ja der og nei der, og det var vel så forventet. Litt nøling I AUF der. Ja, det litt nøling. Ja. Det blir med. For det. Det blir mye gøyere. Da, om det skal være med full lønnskompensasjon, det blir neste års debatt. Ja, ja, ja. Ok, vil vi I 2020 fortsatt ha for mange kommuner? Det betyr at KrF for en fortsatt kommunereform, mens de andre ikke det. Ok, to spørsmål igjen. Bør Stortinget fortsatt vete hva kommuner som skal slå seg sammen? Ja. Nei. Ja. Ja. Overstyring. Og siste spørsmålet nå, sier vi prøver å sikte, eller hadde du et oppfølgende spørsmål på den? Nei, KrFU var litt mer for tvang enn Knut Arild og hans generasjon. Ja, men bare let den ligge, som en kommentar. Det var. Siste spørsmål, sier vi prøver å se litt fremover I denne her debatten. Bør Norge bli en republikk? Ja. Ja. Helt soleklart tja fra Grønland nå. Ok, vi må faktisk gå over til den aller siste delen av programmet vårt, for nå har vi veldig få minutter igjen. Og da sluttappellet. Hvert parti skal få 30 sekunder. Kanskje du gidder å hente den koppen? Ja. Pass på at du ikke tar min brukte kaffekopp. Det noe som nærmest. Hvert parti skal få nå 30 sekunder til å svare på et spørsmål som jeg har sendt ikke fra før. Spørsmålet vi har sendt til alle sammen hva de tre viktigste utfordringene som ditt parti vil prioritere frem mot 2030. Og for at rekkefølgen skal være rettferdig, så har vi lagt opp I denne lille fine koppen. Skal jeg ta første? Du kan trekke første. Ok. Her står det AUF. 30 sekunder. Og da blir det avbrutt. Ok. Go. I dag så vokser 100 000 barn opp I fattigdom I Norge. I 2030 så det ingen som skal måtte si nei til barnebursdag fordi foreldrene ikke har råd. I dag øker forskjellene I Norge. I 2030 så skal forskjellene være mindre, ikke større. I dag stiger verdenshavene fordi temperaturen øker. I 2030 skal Norge være et fornybarsamfunn. I dag ser hver tredje ungdom mørkt på fremtiden. I 2030 skal vi ha gitt dem håp. Det mulig å skape et samfunn for alle, men da må vi starte nå. Da kan jeg røpe at neste parti ut rød ungdom. Vår generasjon den første på over 100 år som risikerer å få det verre enn foreldrene våre. Og dette fordi forskjellene har økt uansett hvem av de andre partiene som har sittet I regjering. Og når forskjellene øker, ja da minker tilliten mellom folk. Vi må jobbe for en klode som levelig, også for de som kommer etter oss. Derfor må dette settes foran rikingers behov for å kjøpe en ny Porsche Cayenne. Vi skal jobbe for en skole som utdanner nok fagarbeidere. Derfor skal vi lovfeste retten til lærlingplass. Men for å få til alt dette, så trenger vi deg, fordi fellesskap fungerer. FPU. I norsk politikk så hører du mange lovnader. Vi skal få en bedre skole, et bedre helsevesen, noen vil til og med gratis skolemat. Men sannheten at du får ikke råd til noen ting av dette, hvis ikke du har et bærekraftig velferdssamfunn. Og sannheten at det ingenting som gratis. Du har alltid noen som betaler for det. Og det enkelte politikere som glemmer det, men FPU husker det. Og derfor så det ikke tre ting som viktig for fremtiden. Det én ting som viktig for fremtiden, og det et bærekraftig velferdssamfunn. Og da vi nødt til å tørre å snakke om å kutte der det måneder. Unge Venstre neste mann. Vår tids største utfordring klimakrisen. For hvis vi ikke løser den, så kommer naturkatastrofer til å drive mange flere mennesker på flykt fra hjemmene sine. I dag så det allerede 68 millioner mennesker som flykter her I verden. Og Norge nødt til å ta et større del av det ansvaret for at de skal få en trygg havn å komme til. Fordi unge Venstre bryr seg om de svakeste I samfunnet. Og krigen mot narkotika, den har krevd tusenvis av menneskeliv. Derfor burde vi legalisere og regulere narkotika.
Unge Høyre. Den viktigste saken for Unge Høyre, det at vi også i 2030 har et bærekraftig velferdssamfunn. Da må enda flere fullføre videregående, enten det yrkesfag eller studiespes. Vi må sørge for at alle har muligheten til å lykkes, og at vi har et sikkerhetsnett for dem som faller utenfor. Og vi må ha en jordklode som grønnere og bedre å leve på enn den vi har nå. Neste parti ut Grønn Ungdom. Grønn Ungdom Norges snilleste ungdomsparti. Å være snill i vår tid handler om å legalisere rusmidler for å redusere lidelse. Snill i vår tid handler om å gi dyr gode og frie liv. Og snill og smart handler om å ta oss ut av oljeavhengigheten og skape nye, trygge arbeidsplasser. Noen mener at det politiske sentrum dødt. Men ideen om å ta de gode tankene fra begge blokkene ikke død. Vi skal ikke til høyre, vi skal ikke til venstre, vi skal fremover, og det har aldri hastet så mye, sånn som det gjør akkurat nå. På neste siste lapp, der står det Sosialistisk Ungdom. Norges rikeste mann ett år eldre enn meg, og Norges rikeste kvinne ett år yngre. Høyre og FAP har skapt et samfunn der det ikke lenger lønner seg å arbeide, men det lønner seg å arve. Politikk det handler om prioritering, og vi i Sosialistisk Ungdom tydelige på hva vi prioriterer. Vi setter miljøet over oljen, for vi må løse klimakrisen i dag. Og synes du det gøyere å dele enn å gi til noen få, og mener at vi bygger det beste samfunnet i fellesskap, da blir du med i kampen for en rettferdig verden. Da kveldens IQ-test. Hvem den siste? Jeg regner med at sentrumdommen klar over at... Så bare rista og kjempe klar. Ja. Jeg bare... Nei, jeg vil gjerne også. Det en lapp for lite. Ja. Dette skal vi fikse. Hvis ikke test var det med som strøk på, i hvert fall. Ja. Men da, den som ble trukket var sentrumdommen. Ja. Tusen takk. Vi i sentrumdommen skal kjempe for at uansett hva foreldrene dine tjener, uansett hvem du bor, uansett hvilken legning du har eller religion, så skal du ha gode muligheter i samfunnet vårt. Og vi skal kjempe for at det trygt å bo i hele landet. At det sykehus, ambulanse og politi nær folk. Fordi det betyr tross alt ingenting hvor lav egenandel du har på sykehuset hvis du ikke kommer frem i livet. Vi skal kjempe for at Norge bidrar til det globale matfatet og produsere egen, ren og trygg mat. Fordi vi skal ikke importere mat ut av munnen på verdens fattige. Bli med på laget. Takk. Da skal du få slippe til. Verden i dag står overfor to store kriser, og det flyktningekrisen og det klimakrisen. Og begge de krisene de krever internasjonalt samarbeid, og de krever at Norge tar sin del av ansvaret. I tillegg så står Norge overfor et vaskeekte ilandsproblem, og det at velferdsstaten vår om få år ikke lenger bærekraftig. Og det kommer til å kreve at vi gjør noen upopulære valg. Så det de tre sakene som KrFU kommer til å jobbe mest med opp til 2030. Da må vi vel konkludere med at det var usedvanlig disiplinerte ungdomspolitikere. Vi hadde regnet med at alle skulle prøve å tøye tida. Nesten litt, Maru, legde noen ekstra vakter for å unngå hongemeng og alt sånt. Så det her, men dette har jo bare gått fint. Jeg vil gjerne takke hver en av dere, egentlig. Vi kan ta en siste runde med applaus for å rekke med akkurat. For det ungdom, Tobias Drevland Lund. Sosialistisk Ungdom, Andreas Kjalk Underland. Grønn Ungdom, Ola Eia. Sentrumdommen, Ade Anta. AUF, Ina Libak. Unge Høyre, Sander Bruflott. FPU, Bjørn Kristian Svensrud. KrFU, Martine Tønnesen. Og Unge Venstre, Sondre Hansmark. Jeg vil si, tusen takk for at dere kom hit i kveld. Jeg heter Anders Weberg, dette Solveig Ruud. Abonner på Aftenposten, bare for å få den inn der. Vi har også lagt inn en skolequiz som dere kan teste for å se om dere kan... Mer enn denne gjengen her. Ha en flott Arendalsuke!